Det jeg synes er gøy med fotball er å spille med venner og fotballer. Og jeg prøver å score mye mål. Og jeg spilte kamp i går, og da vant vi 21-3. Ja! Og hva tenker du om å spille med noen spillere fra Sandefjord nå da? Jeg er litt nervøs, og det blir kult. Ja, hallo alle sammen. Flamme og Kastrati her, Sandefjord fotball. I dag skal vi ha en audition med Marius. Hei. Bra? Ja. Da skal vi være med på en challenge. Her ser du 1, 2, 3, 4, 5, 6 skjegler. Ja. Sikksakk gjennom så fort du kan. Siste skjegla, så skal du snurre 10 ganger rundt. Så får du ball. Avslutter på mål. Treffer du? Stor premie. Ok. Treffer du ikke? Ikke så stor premie. Ja. Kjør! Go, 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 go! 1, 2, 3. Se på ball, rolig, rolig! En gang til! Ja! Marius, kom litt nærmere. Det er noen greier her. Marius, vi vet at du lever for fotball. Ja. Du er en god lagspiller og er en viktig bidragsyter til laget, både sosialt og på banen. Så du, Marius, har fått en plass på laget til drømmekampen. Gled deg og gjør deg klar til tidenes kamp. Gratulerer med masse med plass på laget. Tusen takk. Plasser. Jeg føler jeg var veldig glad og veldig spennende. Men jeg skal gjøre mitt beste og aldri gi opp på ballen. Ha det gøy! Ja. Hei, Marius og alle barna på drømmekampen. Yeah!